Flott! Da prøver vi igjen. Jeg skal altså snakke da litt om de rettslige aspektene rundt bioteknologilovens paragraf 5-8, som er den bestemmelsen man gjerne hevder at står til hinder for at pressen kan si og gjøre hva de vil på dette feltet. Jeg ønsker først å knytte noen bemerkninger til hva en sensitiv personopplysning egentlig er. For det snakkes veldig mye om at genetiske opplysninger er så sensitive. Dette har det falt ut noe av. Men det jeg kan si er at en sensitiv opplysninger reguleres av personopplysningslovens paragraf 2. Og som dere kan se nede her, så er sensitive opplysninger, det er opplysninger om rasemessig eller etnisk bakgrunn, eller politisk, filosofisk eller religiøs oppfatning, at en person har vært mistenkt, siktet, tiltalt eller dømt for en straffbar handling. Det er helseforhold, som jo er det som eventuelt rammer genetiske opplysninger. Det er seksuelle forhold og medlemskap i fagforeninger. Så har dere kanskje alle hørt det samme som jeg har hørt til tider, som igjen falt ut. Men det er da at datatilsynet til tider snakker om særlig sensitive opplysninger og betegner genetiske opplysninger som særlig sensitive. Gir det noe mening utifra den norske rettslige realiteten? Svaret er nei. Vi har ikke noen regulering av særlig sensitive personopplysninger i Norge. Men det vi har er egentlig en personvernlovgivning som ikke tar særlig hensyn til at dine opplysninger også kan si noe om andre mennesker. Der er det rett og slett et lite hull i loven. Det vi har er da en bioteknologilov. Og bioteknologiloven er jo en særregulering av genetikk. Den er litt spennende av flere grunner. Det ene ser dere i første linje her. Den er fra 2003. Jeg vet ikke hvor sånn der langt fremme dere har disse forskningsmessige fremskrittene, men jeg har skrevet dem på en liten lapp her. Så jeg kan si det at i februar 2001 ble den første skissesekvensen av det humane genomet publisert. Og i oktober 2004 ble den første ferdige sekvensen publisert. De første genomsekvensene fra enkelte mennesker ble ikke publisert før i mai 2008. Det vil altså si at denne loven ble til i en litt annen genteknologisk virkelighet enn den vi står oppe i dag. Loven definerer genetiske undersøkelser som alle typer analyser av menneskets arvestoff, både på nukleinnivå og kromosomnivå, av genprodukter og deres funksjon, eller organundersøkelser, som har til hensikt å gi informasjon om menneskets arveegenskaper. Jeg ser at det er noen her i salen jeg drar litt kjensel på, som jeg vet at har kunnskaper om medisinsk genetikk, og de vil fortelle dere at dette er en svært vid definisjon. Men dette er ikke alt bioteknologiloven gjør. Den skiller også mellom genetiske undersøkelser for å stille sykdomsdiagnoser, altså diagnostiske undersøkelser, og genetiske presymptomatiske undersøkelser, genetiske prediktive undersøkelser, og genetiske undersøkelser for å påvise eller utelukke bærertilstand for arvelige sykdommer som først viser seg i senere generasjoner. Det førstnevnte pleier vi å referere til som bare diagnostiske undersøkelser, og det andre som prediktive undersøkelser. Og da er det slik at bestemmelsen i bioteknologilovens paragraf 5-8, altså den som eventuelt står litt i veien for pressen her, den relaterer seg bare til sistnevnte, altså til prediktive undersøkelser. Hvorfor har vi bioteknologiloven?
da synes jeg dere var inne på noe godt her, så det Sissel som hun sa det at jussen avspeiler de etiske normene. Men den har også møtt kritikk for en slags genetisk eksepsjonalisme, at vi særbehandler genopplysninger som om det er noe veldig annet enn øvrige helseopplysninger. Og den har også fått litt kritikk for å være paternalistisk. Litt bedre vitende, rett og slett, om hva du skal... Ja, om hvordan vi skal behandle dette forholdet generelt. La oss da gå til selve bestemmelsen. Jeg har bare tatt med de to første leddene. Det er også to øvrige ledd. Men de går kun på å si at helsepersonell har lov til å besitte disse opplysningene. Dersom de har grunn til det. Bioteknologilovens paragraf 5-8 oppstiller altså et forbud mot bruk av genetiske opplysninger utenfor helse- og omsorgstjenesten. Det er forbudt å be om, motta, besitte eller bruke opplysninger om en annen person som er fremkommet ved genetiske undersøkelser som omfattes av paragraf 5-1 annet ledd bokstav B, det er altså disse prediktive undersøkelsene, eller ved systematisk kartlegging av arvelig sykdom i en familie. Det er forbudt å spørre om genetiske undersøkelser eller systematisk kartlegging av arvelig sykdom i en familie har vært utført. Dette er ikke så veldig lett å forstå seg på. Og hvor i alle dager, hvem er det som skal trekke grensen? Hvem er det som skal si om dette er en diagnostisk eller prediktiv undersøkelse? Hvem er det egentlig som skal gjøre det? Dette er jo utenfor helse- og omsorgstjenesten. Jeg har diskutert dette med spesialister i medisinsk genetikk som sier at denne distinksjonen mellom diagnostiske og prediktive undersøkelser er så vanskelig at de ikke helt vet hvordan de skal foreta den. De har store praktiske problemer med å gjøre det, så sjansene for at folk som ikke er spesialister i medisinsk genetikk skal sitte her og klare å foreta den distinksjonen er ikke sånn overveiende stor. Og i tillegg så har vi jo dette med multifaktorielle sykdommer. Det er ikke sånn at alle sykdommer, hvis du har en genetisk predisposisjon for noe, så er det helt sikkert at du får den sykdommen. Du har en risiko, og hvor skal vi da sette grensen? Skal det kun være monogene sykdommer, altså sykdommer som er slik at dersom du har genet, så får du helt sikkert sykdommen, er det kun disse det skal ramme? Eller skal det også ramme disse andre tilfellene? For eksempel som vi var inne på med BRCA-gener, hvor det er en risiko, men ikke helt sikkert, at du for eksempel får brystkreft eller eggstokkreft. Jeg ønsker å knytte noen bemerkninger til forholdet til ytringsfriheten. Slik foregående innleder var inne på, så beskyttes ytringsfriheten av grunnlovens paragraf 100 og av den europeiske menneskerettighetskonvensjonen artikkel 10. Hvilke implikasjoner har egentlig det for denne bestemmelsen i bioteknologiloven? Oi, det var ikke helt der vi var. Da tror jeg skal gå til selve, så jeg ser i hvert fall. Det har rett og slett forsvunnet. Ja, men vet du hva? Da klarer jeg det. Det dette går på er at hva sier forarbeidene? Har dette overhodet blitt vurdert? Når vi vedtok denne loven, har vi vurdert forholdet til ytringsfriheten? Jeg gikk til OT-proppen, ja, for å sjekke. Jeg vet ikke om dere ser hva som står her, men jeg skal lese det for dere. For dette er nemlig veldig interessant, særlig for dere i pressen. Forbudet innebærer at andre enn den personen som har fått utført en genetisk undersøkelse ikke kan få adgang til opplysninger om undersøkelsesresultatet. Det innebærer et forbud mot bruk av opplysninger om en persons arveanlegg for offentlige myndigheter, nåværende og fremtidige arbeidsgivere, utdanningsinstitusjoner, kreditinstitusjoner, pensjonskasser, forsikringsselskap eller andre institusjoner, og lignende som har ønsket om å få utlevert helseopplysninger. Fordi opplysninger om arveanlegg ikke skal brukes til utvelgelse eller utelukkelse av personer,
skal opplysninger om barns biologiske eller adoptivforeldres arveanlegg ikke brukes i forbindelse med adopsjon. Er det noen av dere nå som hørte meg nevne ett ord om ytringsfriheten eller mediene? Gjorde ikke det, sant? Det står ikke noe om det her. Det er fordi det lovgiver åpenbart har drevet og tenkt på, er at de ikke ønsker at forsikringsselskaper skal sitte på denne informasjonen. De ønsker ikke at arbeidsgivere skal sitte på denne informasjonen. Men de har i hvert fall ikke i OT-proppen, og jeg tar forbehold om at jeg ikke har fått sjekket alle de øvrige forarbeidene på grunn av tidsknapphet i dag, men de har i hvert fall ikke i OT-proppen så nevnt et eneste ord om media. Hva betyr det? Det betyr at denne bestemmelsen er veldig problematisk i forhold til ytringsfriheten. Hvis lovgiver ikke har vurdert forholdet til ytringsfriheten i forarbeidene overhodet, så er det et stort problem. Det kan rett og slett føre til at bestemmelsen må settes til side. Men la oss da si at de har vurdert det. Hva da? Jo, da er det uansett slik at denne bestemmelsen må tolkes i lys av ytringsfriheten. Og man må veie det offentliges interesser og behov for informasjon må veies opp mot hensynet til personvern. Og man kan også trekke dette litt lenger og si at er det ikke litt problematisk med en så absolutt regulering som forhåndsvurderer så mange varierte enkelttilfeller. Vi har jo nå satt noen stengsler her som er veldig vide og veldig absolutte. Og det levner ikke mye rom for kjønn. Kommer vi da til å kunne komme i en situasjon, kan vi tenke oss situasjoner hvor dette ikke vil verne om de svakeste, men rett og slett stille de enda svakere, fordi de ikke får komme til ordet. Det er også noe vi må ha i mente her. Så dette var egentlig det jeg ønsket å si, litt om det lovregulatoriske. Når man da skal gå videre med en revisjon på dette feltet, så mener jeg det er viktig å se på det, at dersom man ønsker at dette ikke skal være lov å gjøre, så må man faktisk i forarbeidene i Stortinget ta en grundig debatt om forholdet til ytringsfriheten og vurdere det. Hvis ikke, så kan man ikke gjøre dette. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Heidi, for en strålende introduksjon til hvorfor det er fornuftig å revidere lover med ujevne mellomrom. Og bioteknologiloven er jo en av disse som skal revideres faktisk ganske ofte. Det er stipulert at man burde revidere den hvert femte år, og nå har du påpekt noen momenter på områder hvor faktisk nettopp den teknologiske utviklingen har vært veldig stor, og hvor man ikke i det hele tatt kunne forestille seg at for eksempel sekvensering eller IT-siden så slik ut for 10 år siden som den gjør i dag. Så derfor så ser man jo da behovet for lovregulering. Mens i mellomtiden, når vi da vet også hvor lang tid det tar for å endre en lov, så er det jo etikken som i mellomtiden da er de som styrer oss, og da er profesjonsetikken det som vi må styre etter.